Jeg vet hvem av de jeg har lyst til å gi en klem. Vinneren er Vamp. Vamp har både vært nominert og vunnet med jevne mellomrom siden det første albumet kom i 1993. Siden den gang har det kommet 9 album til, og siste stikk ga dem altså sin 4. Spellemann. Siste stikk. Tusen takk. Vi har fått utrolig god hjelp på denne plata. Spesielt av de som har spilt på han i tillegg til oss. Tore Jamne på trommer, Helge Lilletvedt på tangenter, Odin Aarvik Stavland har spilt trommer og litt piano. Og så har vi hatt en fantastisk produsent som heter Truls Birkeland. Og sist, og ikke minst, Jan Paulsen, som har fått en sånn tidligere i kveld. Han driver dette plateselskapet Majorstudio helt alene og tar sjansen på at vi får bestemme det meste selv. Tusen takk.